Takk, president. Da må jeg, president, innrømme at jeg er da ordfører i en av de kommunene som har sagt nei. Og det har nettopp vært utifra en vurdering av i hvilken grad oppdrettsnæringen i den kommunen vil bidra med en bærekraftig verdiskaping. Og i en kommune så vil det alltid være en avveining mellom da, på en måte, verdiskapingen, miljøaspektet og eventuelle andre næringer. For dette er en næring som krever store sjøareal, og dermed så blir altså da den enkelte kommune satt under en sånn type vurdering. Så vet vi i dag at fylkeskommunene da får en betydelig andel av disse konsesjonsavgiftene på nye konsesjoner, og det skal være et vederlag for da å ta den søknadsprosessen. Og jeg har lyst til å utfordre statsråden mer generelt. Altså, hva slags type insentiver ser statsråden for seg, i tillegg til da en engangsutbetaling gjennom konsesjonsavgift, at kommunene kan få, i den grad kommunene da ikke har en typisk, hva skal vi si, slaktevirksomhet eller andre typer virksomheter innenfor sine grenser? Statsråd Berg-Hansen. Ja, president. Som jeg sier, det finnes noen kommuner som har sagt nei, og jeg har møtt representanter fra flere av dem. Jeg må vel få lov å si det at jeg innimellom blir litt overrasket over en del av de kommunene. For eksempel en kommune nordpå som påstår at de ikke har noen ting igjen for å legge til rette for areal til havbruksnæringen, så har de også en stor fiskfôrfabrikk midt i sin kommune. Det vil jeg også påstå er aktivitet knyttet til havbruksnæringen som er betydelig. Men igjen, det å få øka aktiviteten knyttet til foredling, knyttet til verdiskaping, som jeg igjen vil undersøke må være lønnsom, er viktig. Men vi har jo også aktivitet knyttet til restråstoff. Jeg har vært og besøkt flere bedrifter som driver med det, så det er jo en mangslungen aktivitet knyttet til havbruksnæringen. Men så vil jeg gå frem av at det bør jo være et motiv for oss, enten vi ordførere eller lokalpolitikere. Det å bidra med mat til verden er jo ikke så verst mål det heller, da.